Altså, et ganske viktig aspekt med et poker-NM er jo dessverre, kan man kanskje si, å komme seg til barn. Fordi her er det ofte at de tidlige exiter befinner seg, der hvor de som har lyst til å drikke vekk sine sorger, eventuelt finne nye gleder å ta tak i, blir stående. Start med deg, Nikolokken. Det gikk ikke helt veien. Nei, gikk ikke helt den veien som jeg skulle håpe på. Har spilt en del hold'em tidligere, men aldri live. Så kom jeg opp her nå for ikke så alt for lenge siden. Litt sukken. Ikke helt fornøyd, men sånn er det jo. Står også her sammen med Christian Brennan. Så altså, Christian, du har vært med på det meste som går an av reality-konsepter og galskap. Hvis du tar liksom X on the Beach, Farmen og dette, hvor finner du mest galskap? Jeg tror jeg finner her. Her faktisk på poketables. Altså, det er sinnssykt, og det er stressende, og jeg har aldri rørt poker i hele mitt liv. Men er det gøy? Det er veldig, veldig gøy. Det er utrolig gøy, og det var utrolig gøy å liksom nesten slå ut en fyr. Han hadde plutselig nesten ikke mer penger igjen. og der kommer jo da neste spørsmål. Altså, når man først er her og blir trigget og syns at man får litt ordentlig smaken, så er det først da et glass til hver av dere, ser jeg. Men neste turnering, når er det den skal spilles? Vi prøver å kjøre en turnering i morgen, da jeg skal bli litt lært av en som er litt proff. Jeg er allerede lovt bort her, men i mellomtiden så kan jeg love at dere har mer enn nok action også fra bordene og Mattis i studio etter hvert. Så jeg vil bare si at jeg har aldri rørt poker eller gjort noe som helst lignende enn annet. Og når du heller klarer å vinne noe som helst på liksom Norges turnering, er jo egentlig utrolig i seg selv. Se, der har vi det. Altså egentlig så har vi den beste gjennomførte turneringen for dagen er akkurat her. Jeg tror ikke det var mer latter enn det var på mitt bord. Jeg begynte å kødde rundt. Hørte litt så bort der, så det kom veldig mye latter fra et bord der. Ja, det var det. Jeg merker i hvert fall at dette intervjuet, dette kommer aldri til å avsluttes. Nå må dere bare ta oss, hvis ikke så blir vi stående resten av dagen her. Vi skåler for den. Skåler for veldig den. Hyggelig å være her. Jeg kommer til å ha det hyggelig. Ja.